når du hører førstedivisjon og klubben du elsker i samme setning. Det er faresignal. Hvis man for eksempel spiller mot en klassisk nimso-indisk åpning med kort og kade, og man i 3-6 plutselig blir i tvil om man skal ta igjen på C3 med bonden eller dronningen, da er det nok på tide å begynne å tenke over faresignaler. Ingen gjester, sølete på kjøkkenet, rotete, uryddig, da ligger du dårlig an. Det finnes mange faresignaler. Lær deg faresignalene på kreft.